Reckon Maria, Reckon Maria, Reckon Maria, sister, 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 sister. Oh, sister Maria, kommer du? Oh, jeg trodde ikke du ville komme. Nei, men abbedissen reiste ikke før klokken seks, og hun kommer ikke tilbake før mandag morgen. Nei, sier du det? Det ingen som kan se oss, da vi helt alene. Ja, abbeden reiste til landsbyen for å besøke pater Piri. Ja. Søster Pompodune, den sladrehanken, tror at jeg i grønnsakhaven. Nei, vi helt alene. Ingen kan se oss. Da kan vi gjøre det. Da kan vi gjøre det. Skal vi gjøre det? Tør du? Ja, jeg tør, hvis du tør. Jeg tør. Da gjør vi det. Vi gjør det. Skal vi gjøre det nå? Ja!